Idag fyller Jahn Teigen 70 år. En artist vi føler alltid har vært med oss, og som aldri har vært redd for å by på seg selv. Denne høsten ble mange av hans mest kjente sanger framført i musikalen Optimist på Chateau Neuf i Oslo. Og i kveld på 70-årsdagen blir det gjort ekstra stas på jubilanten. Knut Øyvind Hagen, du er på plass i Chateau Neuf. Det gjør de virkelig. 1000 stykker er på plass. Jubilanten er i Sverige, men har fjernsynet fininnstilt på NRK. For godt er det, for her blir det allsangkor for Grand Prix-kongen, Primavera-klovnen og allsangens mester. Syng opp! Hurra for deg som fyller i år, ja, nei, vil vi gratulere. Det var jo ekte Teigen-kraft over de tonene der. Vi hyller et mannlig ikon. Her et kvinnelig ikon. Wenche Myhre, du sang jo Doremi sammen med Jahn i 1983, og dere går langt tilbake. Hvordan vil du beskrive Jahn Teigen? Hvordan vil du beskrive Jahn? Ja, Jahn du må bare si Jahn Teigen, for det en glede å få... Og få være med og hylle han. Og Jahn, vi tenker på deg og gratulerer med dagen. Og det en glede å høre på publikum. Manusforfatter og hjernen bak denne musikalen, Øystein Wiik. Dere har også sunget i Grand Prix forresten i 1996. Ja, Ariel. Hvordan og hvorfor tåler Teigen tidens tann? Han tåler tidens tann fordi han en unik artist, han har et stort hjerte, og sangene hans taler til absolutt alle i landet. Hva forteller denne jubelen om hans status? Nei, det forteller jo, han er jo det største, rett og slett. Han det største, og han har øst av seg selv et helt liv, og det får han igjen på dagen som dette. Måtte Teigen lenge leve, og hans sanger aldri dø. Jahn, gratulerer med dagen, og for denne gang, adjø.